Nei, det reelt og slutter. Altså, det kommunen og politiet bør gjøre å hjelpe de husløse og de, ja, romfolk og andre som har kommet. Hvis de skal finne et sted hvor de kan sove, så det jo en bra tiltak. Jeg tror ikke det kommer til å funke. Og så lurer jeg litt på om det også betyr da, at for eksempel trailersjåfører blir nødt til å søke politiet om tillatelse for å overnatte i bilene sine når de stanser på en bensinstasjon i Oslo. Det ser veldig kaldt ut, og det jo mange som sitter og ligger og fryser og sovner, og har jo sett masse fæle ting her på gata.